Jeg skal like lyge. Det å komme topp 6 var make it or break it typ for sesongen. Og det gjør også at vi kan slappe litt av. Det hadde vært helt annerledes å komme til trening med uten topp 6 enn med topp 6. Det kan være så ærlig å si det, i hvert fall for min del personlig.